President, jeg vil også takke interpellanten for å reise en viktig handelspolitisk tema til debatt. Det bred enighet om hovedlinjene i norsk handelspolitikk. Det er nylig slått fast under Stortingets behandling av stortingsmeldingen om globalisering av handel. Den første rene handelsmeldingen på ca. 30 år. For Norge er en handelsnasjon, og de siste tiårene har på mange måter vært en gullalder for norsk økonomi. Høy oljepris, høy aktivitet i petroleumssektoren har bidratt til vekst og velstand. Men fallet i oljeprisen tilsier at oljenæringen ikke lenger vil trekke opp veksten i fastlandsøkonomien, sånn som vi har vært vant til de siste tiårene. Det vil kreve omstillinger for bedrifter og arbeidstakere. De nye arbeidsplassene og den nye verdiskapingen må komme i privat sektor, og de må komme i andre næringer med internasjonal konkurransekraft. I en krevende omstillingsfase trenger vi mer handel og mer internasjonalt samarbeid om rammene for handel, president, ikke mindre. Derfor er betydningen av regjeringens aktive handelspolitikk, de initiativ som tas i internasjonale prosesser, arbeidet med å styrke det internasjonale rammeverket i WTO, TISA-forhandlingene, samt den tette oppfølgingen av regjeringen har av TTIP-prosessen gjennom tilgjengelige kanaler så vesentlig, president. Og fortsatt mangler altså Norge handelsavtaler med 6 av de største økonomiene i verden. Her hviler det en formidabel oppgave på regjeringen som jeg er trygg på at de tar på største alvor. For det er viktig at Norge opprettholder en offensiv handelspolitikk. Gode forutsigbare rammebetingelser for handel er avgjørende om norsk økonomi og vårt næringsliv skal lykkes i den omstillingen vi står overfor. For det er det handelsavtalene dreier seg om, å sikre vår konkurransekraft. Kjernen i Norges interesser er å sikre like og rettferdige spilleregler i dagens åpne globale økonomi. Representanten Hansen berører viktige hensyn som åpenhet og involvering. Og når han sier at handelsavtaler ikke skal styres av hvordan det offentlige organiserer sin virksomhet, eller redusere retten til å regulere. Dette er selve bærebjelken i den brede tverrpolitiske enigheten om norsk handelspolitikk. President, som statsråden tydelig har understreket, handelsavtaler vil ikke senke standarder. Hverken TISA eller andre fremtidige frihandelsavtaler vil redusere norske politikere sin rett til å regulere, miljø og sikkerhet, forbrukerbeskyttelse eller arbeidstakerrettigheter. Spørsmålet om å sikre statens reguleringsrett står også sentralt i regjeringens arbeid med en ny norsk modell for investeringsavtaler. Og når det gjelder konsekvensene av TTIP for Norge, der vi jo står utenfor, har regjeringen bestilt en uavhengig utredning av konsekvensene for Norge. Statsråden har fastslått at denne regjeringen deler de verdiene EU står for i sin handelspolitiske strategi, og vi vil naturligvis la oss inspirere av EU videre i disse spørsmålene. Som tidligere regjeringen vil ikke denne heller forhandle bort, men opprettholde full politisk handlingsrom for produksjon og organisering av sykehustjenester, grunnutdanning og velferdstjenester. Regjeringen vil sikre en åpenhet og involvering, og ikke minst at prinsippene om handel og bærekraftig utvikling ivaretas. Langt på vei, og derfor, ivaretas altså de hensynene interpellantene etterspør godt gjennom regjeringens politikk. President. Likevel vil jeg si at ideen om en handelspolitisk redegjørelse og en debatt er en god idé som vi bør se nærmere på og vurdere i denne sammenhengen.